Den her tar jo fryktelig mye plass. Og er helt grusom. Så den har jeg litt grann lyst til å putte ned i en skuff. Kanskje jeg bare skulle gjort det nå. Se om jeg merker at den er vekke. Jeg gjør det. For det er jo ikke noe problem å bare ta den opp når man skal riste seg en skive. Borte! Sånn. Det ble mye bedre. Den er ikke så pen å stå fremme, liksom. Samme med denne. Den har ryddet vekk. Stakker, her kommer jeg og bare føler meg så hjemme. Kommer han nå? Hallo. Hei, velkommen hjem. Takk for det. Har du hatt en fin dag? Ja. Ja. Vet du hva jeg gjorde i dag da? Nei. Jeg gikk på feil bane. Ja. Jeg gikk på nummer 5 som gikk mot økeren og den veien. Tricky. Hvor da? Fin da? Ja. Ja. Skal jeg få falle fisken? Ja, kanskje ja. Lov til. Hva var det som skjedde her? Det var det første bråket. Jeg tenkte bare vi skulle få plass til å lage mat. Ok. Ja. Skal være mindre... Ja, det er litt dårlig kjøksplass der, det er sant. Så jeg tenkte at jeg kunne liksom bare ta den friheten til å rydde litt. Plutselig så var den bare borte. Ser du noe annet som ikke står her lenger også, eller? Først trykte jeg direkte på veggen. Nei, det har ikke jeg gjort noe med. Nei. Nei, da får vi bare se om noen merker det da. Jeg får ikke dårlig til at jeg ikke merker det på en gang. Du kommer til å merke det i morgen tidlig. Ok, kaffe... Ja, kaffepulver og sånt i borte. Ja. Selvfølgelig. Og det er bare ryddet deg inn her. Ja, ok. Ja. Eller ja. Den andre står nede der. Den står her, ok. Ja, men det er greit. Den står over på benken. Den. Alltså det känns gott och liksom när vi flörtar. Alltså det bästa är ju då att vi blir förälskade och vi liksom upptäcker ännu mer och går vidare. Starten har varit fin. The force is strong with this one.